Nå skal jeg kjøre en liten room tour av rommet til Boko Odin. Let's go. Rom 143. Halla gutta, hva skjer da? Halla. Klar for room touren? Skal vi vise deg en room tour? Ja, få se, Diko. Let's go da. Så vi starter på badet? Vi starter på badet, ass. Her kan vi... Hva skal vi se først da? Her ser vi vår do. Og så her har vi Odis sin side. Med litt fine... Jeg vet ikke hva det er oppe her. Litt smykker. Hårbørste. Fin toalettmappe da. Masse rart. Her er den kjedelige siden min. Ja, du har ikke toalettmappe da? Tannbørste, den ligger faktisk ute i gangen. Ok, ok. Og tannbørste. Så det er vi gjør oss klare. Det var fint, det var fint. Og så kommer vi til gangen her. Så ser vi det er litt rotet da, men... Litt rotet da? Ja, eller min side er rotet da. Det er din side her? Det er min side. Ok, ok. Så det er rotet da. Vært å se på litt på Dior C? Ja, det er til litt gaver. Oi, oi, oi. Her har vi toalettmappa som vi snakket om. Og så kommer vi til senga da. Oh. Her vi sover. Store senger da? Ja. Masse plass. Wow. Der er Odin. Kastet bare sopper bak gulvet. Ja, vi kan vise det her litt. Shoppe litt på butikkene der også. Ikke sant? Litt parfyme, vaselin, vann, cola. Det drikker bare vann, ja. Ja, ja, de er sunne, vi. Oi, oi, oi. Og her ser vi Odins side. Odins side. Her ser vi litt mer ryddig. Alt pakket på stol. Uff. Der er plassen hans. Så la oss se ut på hverandre her da. Utsikten. Utsikten er ikke akkurat det beste i dag. Mye regn, vet du. Ja, det er ikke bra å være her i Marbella, ass. Som du ser, så blåser det veldig, ja. Ikke fint her. Nei, det har ikke vært bra de dagene har vært her, men sånn er det. Og så her har vi Odin, som sitter og gamer her hver dag. Han tar deg gjennom en liten Minecraft-tår. Oi, Minecraft-gutta. Det er jo basen min, da. Vi får se basen til Odin. Hvor lenge er det du har spilt på den basen her, Odin? 1,5 år. Fy faen. Det var sykt. Hester jeg? Ja, helt sykt. Nå har du rundet hele Minecraft, altså. Wow. Så er det tiden går til, da. Det er tiden. Spiller Minecraft. Ja. Og Diko, spiller du også, eller? Jeg sover, jeg. Du ligger og sover, da? Med spart av dagen, altså. Det er greit. Men, takk for roomturen, gutta. Det var hyggelig. Snakkes.